Hei, hei. Hei da. Hei, for en fin og trivelig prokk du har. Er du ute og leker, eller? Har du lyst til å leke med meg? Har du hørt om en lek som heter grave ut kroppen? Nei, ta den spaden der som står ved treet bak deg der, og så tar du... Og så kom hit, så skal jeg vise deg noe kjempegøy. Det er altså kjempebra, kjempebra. Og så tar du og graver forsiktig rundt hodet mitt. Au! Au! Hva faen driver du med? Horunge fra helvete!